Ja. Oi. Det er alltid så spennende å sitte her, og så når man da snur seg rundt, så ser man så mye herlige ansikter. Det er ikke vanskelig å stå her da. Ja, da er jeg her igjen. Jeg kommer tilbake. Jeg klarer ikke å la være når jeg får lov. Det er sånn som jeg sa her, at det var godt å komme hjem, så jeg forsnakket meg litt da. Så det er som å komme hjem. Det er godt å komme hit. Dagene går litt sånn opp og ned. Man har forskjellige typer dager og forskjellige typer uker. Men nå gleder jeg meg skikkelig til å komme opp hit og bare... Ja, bare være sammen med dere som jeg er så glad i. Og det er... Alle kjenner jeg ikke like godt, men... Jeg kan love at blir vi kjent, så adopterer jeg dere tvert. Sånn er det. Jeg har mye på hjertet. Jeg har det. Jeg har alltid mye på hjertet, og jeg vet nesten ikke helt hvor jeg skal begynne, men jeg vil gjerne be litt sammen med dere først. Vi har noe bedt sammen nå, men jeg vil gjerne be litt allikevel. Herre Jesus, jeg ber om at ditt nærvær skal være... Sånn at vi kan kjenne det, fysisk. Ikke bare teori, ikke bare sånn at vi tenker og tror at ja, du er her ved din ånd og alt det der, men jeg ber om at du skal virkelig røre ved oss grundig i kveld. Jeg ber spesielt for i kveld, men helgen spesielt også, men akkurat i kveld, ikke vent til morgen her, og bare berør oss, og berør oss på dypet, berør oss grundig, ryst oss og forvandle oss, Jesus, sånn som bare du kan. Jeg ber nå, Jesus, om at du skal hjelpe meg til å ha åpne ører på hva du ønsker å formidle. Og så ber jeg om å få lov å formidle fra hjerte til hjerte. Og så ber jeg om at du egentlig overtar, for det er du som er predikanten, Jesus, ikke jeg. Amen. Ja, har dere fått med dere overskriften? Sånn, Id nevnte det. Og det er sånn at når jeg setter meg ned og tenker litt på disse helgene da, så det er jo helt utrolig at dere lar meg få lov å få en hel helg. Det er jo sånn som man hadde i føretiden, så hadde man møteserier, og nå får vi faktisk lov å ha det igjen. Og plutselig så kom det her for meg at på dypere vann, altså ut på dypet. Og hva er det for noe? Og det er sånn, ja, det er ikke bare en overskrift for meg. Det er faktisk det som jeg opplever Jesus sier for denne helgen. Og for det å gå på dypere vann, det betyr ikke å gå på vannet. Det er ikke å gå på vannet. Det er å la seg senke helt ned. Totalt. Det er total overgivelse. Hvor du ikke har bånd under beina, du har ikke noe å ta tak i, du har ingen redningsvest, du har ingenting. Du er bare nedsenket i ham selv. Og det er en dimensjon som jeg har fått lov å smake litt av, som jeg bare blir mer og mer sulten på. Så jeg håper du er sulten på det også, for ellers så tror jeg ikke du hadde giddet å tatt en fredagskveld her. Noen har kjørt veldig langt, og det er jeg så glad for. Rett og slett. Jeg satt her og tenkte, ok, Helion, hvor vil du? Jeg skal begynne, for jeg har så mye på hjertet. Jeg har så mye på hjertet. Jeg vet ikke hvor jeg var. Så jeg skal prøve å starte rett og slett med å snakke om noe som ikke vi liker å snakke så mye om. Det er faktisk om tro. Å nei, tro. Fordi at det er så mange som sliter med så mye tanker rundt det å tro. Det å tro er faktisk veldig vanskelig for oss. Men når vi tror på Guds måte, så er det faktisk overnaturlig. Du kan få lov til å oppleve å ha en overnaturlig tro, altså en over det naturlige. Nå snakker ikke jeg om sånn åndens mystikk og sånne greier som du ser på åndenes makt og sånn skrot. Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om den her over det naturlige tro. En tro du ikke klarer å få tak i selv. Den troen som er en gave fra himmelen, som er gitt av Herren selv. Den troen, den vil jeg ha tak i. Jeg er så lei av å dra meg etter håret og prøve å tro alt mulig.
Og du skal ha tro for ditt, og du skal ha tro for datt. Og det sånn, og hver gang du holder på med et eller annet, sier at du kanskje har litt tvil, da, så begynner med en gang, ja, du må jo ha tro. Du må jo ha tro, du har ikke tro nok. Enten den for stor, eller den for liten, eller så er det alltid noe gærent med troen min. Din kanskje helt perfekt, men min, den alltid, det et eller annet gærent med. For hvis jeg har for mye tro, så det alltid noen som sier at nei, nå må du gjekke deg ned litt, grann. Nå du for fanatisk, nå du for gal. Så troende kan du ikke være, det går ikke, det ikke lov. Og hvis du, da, hvis du sier, ja, men du skjønner, jeg har så lite tro, jeg har tro som et sennepsfrø, og da tenker alle, ja, amen, halleluja, og du så ydmyk, og du så, og hun hellig hun. Og så kommer du der og bare sier, ja, men Jesu navn skal blinde øyre åpnes. Nei, nå må du gjekke deg ned litt grann, da vil du ikke slutt. Sånn kan vi ikke holde på. Hvem er det du tror du er? Ja, vi må jo, som jeg pleier å si, vi må være ærlige med hverandre. Og du vet at jeg er så gal, jeg, at jeg tror på alt i Bibelen, ja. Alt. Alt. Ikke fordi jeg har sett det, men fordi jeg har bestemt meg for det. Ja, det sånn, altså, selv om ikke jeg ser det med en gang, så ja, sånn er det. Det standarden der. Det standarden. Ikke hva jeg føler og tenker og opplever og mener. Og det her med tro, da. Det jo... Ja, det komplisert. Det fryktelig komplisert. Jeg har veldig... lite tro, sånn egentlig, personlig, sånn, ja, men jeg må si det, jeg må bare være ærlig, vet du, jeg har, min tro, den ganske elendig, egentlig, den veldig skranten, for i det øyeblikket et eller annet forferdelig skjer, så den borte, i det øyeblikket det ikke skjer akkurat det som står her, så kjenner jeg at, det borte forsvant den, ja, den veldig ustabil, min tro, den går liksom opp og ned, opp og ned, opp og ned, den ikke mye å stole på, men Guds type tro, den, skjønner du, den er en gave. Og den har jeg fått lov til å begynne å vasse i. Jeg har fått lov til å begynne å stikke tærne ut i, har dere sett plakaten? Jeg har begynt å stikke tærne ut i, og det bruser, og jeg bare sier, yay! Jeg vil ut, jeg vil ha mer, jeg vil ha dypere, jeg vil ha sterkere, jeg vil ha mer av Guds type tro. Det den trua som jeg vet, den holder meg oppe, den pålitelig, den en sånn kraft som alltid vil bære. For min, den går opp og ned etter hvert som vær og føreforhold, holdt jeg på å si, det stort sett det går på. Og den ikke til å stole på. Galaterbrevet skal vi til. Her står det noen alvorlige ord, som jeg synes bare så fantastiske. Alle ordene i Bibelen fantastiske, da. Det bare for å ha understreket det. Galaterbrevet 3. Og så skal vi fra vers 23. Litt merkelig sted å begynne på, kanskje, men det får ikke hjelpe. Når det jeg som prater, så kan du protestere så mye du vil. I vers 23 i Galaterbrevet kapittel 3 så står det: men før troen kom, ble vi holdt i varetekt under loven, innestengt, inntil den tro som skulle komme ble åpenbart. Slik loven blitt vår tuktemester til Kristus, for at vi skulle bli rettferdiggjort av tro. Men nå, når troen kommet, vi ikke lenger under tuktemesteren. Alle dere jo Guds barn ved troen på Kristus Jesus, og så videre, og så videre. Her står det nå, når troen kommet. Har det kommet en tro som ikke jeg visste om? Har det bare plutselig kommet en ramlende sned? Er det en tro som på en måte en sånn egen greie som kommer fra et eller annet sted? Nei, troen, det en person. Troen kommet, og han har et navn. Troen heter Jesus Kristus.
Jesus troens opphavsmann. Opphavsmann betyr altså forfatter, altså han som har oppfinnet troen, han kan det her. Og ikke bare har han skrivende, men han har fullendte. Han troens opphavsmann og fullender. Troen altså en person. Troen faktisk en person som kom til jorden på to bein og gikk midt iblant oss. Og troen, hvis du tror på Jesus Kristus, så betyr det at han har flyttet inn i deg. Inn i hele deg så har han flyttet. Og han lot ikke noe være igjen. Han la ikke igjen troen et eller annet sted på jorda. Han har flyttet inn med hele seg. Har Jesus tro? Ja, skeptisk. Har Jesus tro? Har han tro nok? Har han tro nok for ditt mirakel? Har han tro nok for vekst her? Har han tro nok for at du skal ha gode dager? Han har tro nok. Han går i forbønn for oss. Det har vært størselig hvis han gikk i forbønn for oss og hadde like lite tro som jeg har. Eller like lite tro som vi har mange ganger. Og det er så smått og dårlig. Ja, hvis vi bare hadde. Ja, du skjønner det at hvis bare folk kunne komme på møtene. Og hvis bare folk, hvis bare det er vår tro. Jesus, han har en annen type tro. Han talte. Han bød. Ikke sant? Og da sto det der. Ja, sant? Jesus har kommet, men nå når troen kommet, vi ikke lenger under tuktemesteren. Altså, troen kommet til jorda. Troen kommet til oss, og troen en gave, og han heter Jesus Kristus. Og han vandrer egentlig midt iblant oss, for han inne i deg på to bein. Du en vandrende kilde av tro, du. Du et oppkomme av tro. Det sånne kilder i deg av tro, skjønner du? At det flommer og strømmer til enhver tid. For han som troens opphavsmann og fullender, han bor her inne. Så han bygger sitt tro i deg, han. Konstant. Så du trenger ikke å bare lene deg på din tro. Du kan få lov å lene deg på hans tro. Hvis han bor i hjertet ditt. Jeg har skrivet noe ned faktisk for en gang skyld. Det ikke dårlig bare det. Det ikke alltid jeg følger det, men det gjør ikke noe. Skal vi se. 2. Korinterbrev 4:13. Vi ser om jeg finner det selv. I 2. Korinterbrev 4:13 så står det faktisk: men siden vi kanskje får den samme troens ånd. Vi har. Ja, jeg må passe på at dere våkner, vet du, det jo... Ja! Siden vi har den samme troens ånd, slik det står skrevet: jeg trodde, derfor talte jeg. Så tror også vi, og derfor taler vi. Vi har altså troens ånd. Troens ånd har flyttet inn i vår kropp. Og nå begynner vi å snakke om å gå på dypet. Nå begynner vi å snakke om å gå dypt. Fordi at da må du faktisk, da skal du slutte å stole på ditt eget, og da forsvinner bakkekontakten din fullstendig. Den forsvinner totalt under beina dine. Ja, men kan jeg ikke stole på min egen tro? Nei. Den går sånn. Men du kan få lov å lene deg over på trua som heter Jesus Kristus. Og det mer enn nok til å gå så dypt som du vil inn i alt han har. Jeg ble det varmt da. Halleluja. Du vet at da det håp for hele gjengen. Det håp for alle sammen. Du
kan ikke komme her og si til meg nå etter at du har hørt det her, så kan ikke du komme og si du, Solfrid, om du skjønner, jeg har så lite tro. Så fint da, sier jeg. Flott. Herlig. Gratulerer. For det er ikke din tro det handler om. Det er kun hans tro, for han skal ha all ære. Det er kun han som skal produsere dette i oss. Det er kun Jesus det handler om. Det handler ikke om meg og mitt og min tro og hvor fantastisk jeg ber eller ikke ber og alt med det sånn. Jeg har ikke noe ære. Han deler ikke sin ære med noen. Det er kun hans tro som skal æres og løftes. Og det er bare sånn, yes, nå snakker vi om noen nøkler her. Nå snakker vi om at vi faktisk kan få lov å åpne opp ting og slutte å ha så dårlig samvittighet for vår egen dårlige tro. Du kan få lov til å slippe å ta deg sammen. Og så kan du la Jesus få ta tak. Vet du, all den galskapen jeg driver med, altså jeg reiser rundt på kryssen og tversen, jeg har jo så mye rart for meg. Altså, jeg reiser jo, altså den reiseruta min, den er jo helt merkelig. Jeg vet ikke om dere, noen av dere vet kanskje hvem han, Johannes Engeli er. Han lurte på om jeg kunne komme da, for et sånt program, siden jeg har ikke tid, sier jeg. Ja, men når har du tid? Ja, jeg sender deg reiselista mi. Og så fikk jeg tilbake et svar. Ja, det var en meget interessant liste. Punktum. Det var det. Det var kloke ord ifra høvdingen selv. Det er jo ikke noe fri der, altså jeg bare reiser, for at jeg får en invitasjon, jeg sier, ja, kan du komme dit? Ja, da sier jeg, kan jeg. Ja. Vi tar husmøte der, ja da, jeg kommer. Ja. Skal vi gjøre det? Ja da, jeg kommer. Ja, nå skal vi til Grattangen på et sånt der, sånt, ja, helt i orden, vi drar. For du skjønner det, at jeg lever ikke lenger selv. Jeg har sagt mitt ja til Herren. Og så har jeg sagt, jeg har en veldig enkel filosofi der, for du tenker, ja, jeg må lede, jeg må be over det. Ikke, kjære Jesus, ikke, i Solfrid, ikke gå dit. Du vet at det der at jeg må be over saken, det er bare en dårlig unnskyldning for at du ikke kan si ja. Unnskyld at jeg sier det sånn, men noen ganger så blir det sånn at, hallo, det finnes bare ja og amen i Jesus. Kun ja og amen. Kun ja og kun amen. Ikke noe annet. Ja. Ikke noe sånn at du skal be og faste over ting i 40 døgn slutt. I Jesu navn, enten så har du et ja i deg, eller så har du et nei i deg. La ditt ja være et ja, og nei være et nei. Ja. Slutt å leke. Hvorfor er du så streng? Ja, hvor var jeg? Jo, det var det her med at altså, jeg har jo sagt mitt ja til Jesus. Jeg har hatt mine runder. For det var liksom sånn, i begynnelsen så er det liksom sånn, ja... Ja, liksom, det er sånn, ikke sant, at du tenker liksom, ja, Solfrid, vil du liksom det og det og det? Og jeg bare, ja! Og så begynner jeg bare, ja, det var kanskje litt kostbart. Vi kan kanskje vente litt, grann. Så sånn i begynnelsen så var jeg liksom litt sånn, ja, det høres veldig bra ut, men... Og så hadde alle andre hadde så mye fine unnskyldninger. Ja, men du må jo skjønne det, vet du, at du må jo ta vare på mannen din. Og så må du være hjemme, du er jo det, og så er du jo tross alt dame. Og så må du, og så, jeg synes de unnskyldningene var så fine. Ja, jeg kan vente litt. Men så kom han og så ser han det, Solfrid. Vil du være med på litt mer? Ja. Ja, er du helt sikker? Ja. Ja. Og så etter hvert så begynte inni meg, så begynte liksom sånn, for da ble det stilt, og så, ja, mer Jesus, mer, mer. Ja, men, skulle jeg få hele deg da, eller? Vi synger, jeg vil gi deg alt. Jeg skal bare se på nyhetene først, jeg må bare ha med meg. Sånn, bare vent litt, jeg skal bare sjekke Facebook og alt sånt, bare sånn, ja, vent litt, jeg skal se på Facebook, ja. Ja. Men jeg hadde jo sagt til Jesus, jeg vil ha alt. Jeg var alt da. Ja, det er tiden min også. Ja, men det er greit for deg, for du er liksom evangelist da. Og en som sa, han skrev akkurat nå, han sa det at ja. Han sa det at ja. Hvis jeg hadde vært single og uten unger da, da hadde jeg kunnet gjøre det du gjør. Jeg er ikke single, og jeg har unger. Halleluja, du kan gjøre det du vil. Akkurat det du vil.
Sier du ja til Jesus, så betyr det ja på alt. Men det betyr også ja til tro. Du må tro det at når han kaller deg, så har han oversikt og han har styring. Og det jeg ser er jo det at jeg får lov å reise med så mye herlige mennesker da. Og det å være sammen med andre mennesker som har også gitt sitt ja til Jesus, det gjør at du holder deg levende, det gjør at du holder deg våken. Det er så viktig hvem du holder deg sammen med. Det er så viktig at du er sammen med mennesker som har gitt sitt ja i forskjellige faser av livet. Men i hvert fall, så det gjør at min tro, når jeg går sånn, så må jeg gå i tro igjen. Jeg har ikke noe valg. Det er liksom ikke noe sånn, altså, jeg må jo gå i tro, og det plutselig så er det en eller annen som sier, kan du be for meg? Og sånn, ja, det kan jeg vel. Og jeg vet, kjenner, jeg har ikke tro i det hele. Det er ingenting. Det er liksom, tro? At du bare tro for å bli helbredet? Nja, altså, det er ikke faktisk det menneskets tro det kommer an på. Det der, det vil jeg annulere i Jesu navn, altså, for det kommer ikke an på din tro. Det handler ikke om din tro. I det hele tatt. Om du har tro til å bli helbredet. Alt handler om Jesus. Alt handler om han. Og hvis jeg begynner å peke på deg og på en måte si at du har ikke nok tro, så er ikke jeg, da følger ikke jeg boka. Hvor mye tro hadde Lazarus? Det var han som stod opp fra de døde. Ja. Mm. Det var ikke mye tro der, tror jeg. Nei. Han var ganske død. Ja, det kaller vi død tro. De store miraklene krever ikke din tro. Det krever at du tror på Jesus. At du tror at han døde for deg. At du tror at han tok dine sykdommer. At du tror at han ga sitt liv og betalte prisen totalt 100% for at du skulle være fri. Det er det du skal få lov å tro på. Jeg tenker, hvorfor er det så vanskelig? For jeg synes det er vanskelig da. Jeg tenker, hvorfor er det så vanskelig for oss? Hvorfor skal vi alltid prøve å grave opp så mye tro som mulig? Men du skjønner at du skal ikke stå der og tenke liksom at ja, skal jeg prøve å finne noe tro her da? Jeg har ikke tro. Nei, du skal få lov til å bare hoppe uti uten snorkel og noe som helst. Bare rett ut til Jesus i tro. Plopp! Synk ned i hans tro, så havner du inn i en helt annen dimensjon. Der alt er mulig. Der det er Guds type tro som gjelder. Mm? Jeg ser jo det nå. Jeg har faktisk fått lov å se at folk blir jo faktisk helbredet. Det er helt merkelig. Altså, jeg skjønner ikke, for jeg har ikke tro nok til noe som helst. Altså, jeg har ikke det. Det hender noen ganger jeg føler at jeg har masse tro, men det skjer egentlig ikke så veldig mye, så jeg kan ikke imponere med det, altså. Jeg har jo fortalt deg før, altså, det er jo lenge siden nå, da. Det er jo veldig lenge siden. Jeg la jo hendene på mora mi, og da var jeg ikke troende. Altså, jo, jeg var jo frelst, da, men jeg hadde jo ikke tro til noe annet enn at jeg ville ha en kopp kaffe. Og mamma hadde migrene, voldsom migrene, grusom, sånn som du må ligge i et mørkt rom hvor du kaster opp og sånne ting. Jeg hadde ikke tro på noe som helst. Egentlig så var jeg faktisk irritert. Det var ikke noe godt utgangspunkt når du skal be for mennesker, så skal du ikke legge hendene på dem og være irritert i samme. Så jeg kan ikke skryte av den, at det var noe sånn veldig fantastisk, at jeg var så heldig der. Og jeg legger hendene på mora mi, bare sånn, tenker jeg, ja, jeg får legge hendene på deg, da, for det er jo det står i Bibelen. Og jeg legger hendene på hodet henne, så kjenner ingenting, absolutt ingenting. Men det er jo nå... Å, kjære Jesus, det er 15 år siden. Mamma har ikke hatt vondt i huet siden. Ingenting. Var det min tro? Nei, ikke sjans. Det er bare Jesus. Det er bare Jesus i sin godhet. Så forløste han det her over henne. Og du tenker, ja, men jeg kan ikke be for noen her, for at ikke har jeg, liksom, jeg har ikke fasta, jeg har ikke bedt, jeg er til og med irritert. Jeg er til og med, jeg vet ikke hvordan jeg skal be. Ja, jeg beklager dårlige nyheter, det handler ikke om deg. Og det handler ikke om meg. Det handler kun om Jesus. Ja. Så da kan du, skjønner du,
Du kan. Fordi Jesus bor i hjertet ditt, så kan du. Forrige helg så hadde jeg møte. Det var veldig, veldig gøy, fordi at det var i menigheten hjemme hos oss da. Så det er jo Philadelphia kirken i Holmestrand, der er, det er den menigheten jeg står tilknyttet. Så skulle jeg få lov å preke for ungdommene. Og sist jeg prekte for ungdommene, det var litt spesielt. Jeg tror ikke det var så mange som sto etterpå. Så det var litt spesielt, så jeg tenkte, å nei, tenkte jeg, nå forventer de at jeg skal komme liksom sånn, være sånn, wow, med fire, og liksom slå dem ned, og full, være sånn vildbasse da, som jeg pleier å være. At jeg tenkte liksom, åh, nå har de tro til meg, til at jeg liksom skal kunne forløse noen ting, og det er en forferdelig følelse. At når du tror at jeg liksom, altså det er jo greit nok det at man er bærer av noe, det er du også. Du er bærer av hele Guds rike når Jesus har flyttet på innsida. Det er bare ikke alltid vi merker det, men du har det på innsida. Og det er bare slippenløs. Men i hvert fall, så jeg kjente, å nei, dere må ikke ha tro til meg. Og det hørtes så veldig sånn ydmykt ut da, men jeg tenkte, jeg grua meg så fælt. Jeg tenkte, åh. Og så skal jeg få til det her liksom, for sist så var det så mye som skjedde. De ble fylt med den hellige ånd, de ble helbredet, de talte i tunger, de brant opp og de brant ned, og de lå jo strødd i gangen, og den ene fikk jo den hellige ånd, så det sang etter, og så snudde den seg rundt og la handa på neste mann, og den seig nedover veggen. Så det var jo fantastisk hva Jesus gjorde iblant ungdommene da, og så skulle jeg tilbake nå. Og så tenkte jeg, nei, du må ikke tro at vi skal liksom ha reprise. Men selvfølgelig, jeg hadde jo et lite håp da. Et litt sånn der, Jesus, hallo, kan du? Liksom, ja. Og det var så herlig for allerede på bønnemøte, for vi har bønnemøte først, og ungdommene har bønnemøte først, og det har vi også på søndagen, da har vi at vi samles til bønn først. Men ungdommene, de er mer ivrige enn vi voksne da. Så de har tydeligvis skjønt det. Så vi samles nede i kjelleren nå. Og ergo så skal vi da be sammen også. Og så tenker jeg liksom sånn, ok, ja. Og så skulle jeg inn i ringen da. Skulle de be for meg. Og så bare sier jeg liksom, forsiktig, ikke be så hardt, for da kommer jeg ikke opp trappa. For at dere som kjenner meg, dere vet at jeg er veldig åpen for den hellige ånd. Og da blir jeg veldig sigende i kneet, fordi at det er så godt når den hellige ånd kommer og gir meg en klem. Jeg blir veldig sånn at jeg heller vil bare ligge der på gulvet enn å gå opp og preke. Så jeg er litt grann velforelsket av Jesus. Men i hvert fall også, så jeg sier, be forsiktig, ikke be så mye. Så vet du, jeg sto der og så kjente jeg liksom hvordan jeg ble litt skjelven i kneet. Så forsiktig, liksom, forsiktig. Og så tenkte jeg, ja, jeg må jo få gjort noe mer dette jeg har fått. Så jeg bare legger handa på hun ene som er møteleder, og dermed står hun og rister. Og jeg tenker, nei, forsiktig. Vi skal opp trappa. Jeg hadde ikke tro for å komme opp trappa engang. Det er trospredikant. Jeg tenkte, vi kommer ikke opp av bønnekjelleren. Det hadde ikke jeg hadde ikke tro for det hele tatt. At vi skulle komme opp. Jeg tenkte, hvordan skal vi komme oss opp? Så i min vantro, så sa jeg, ro ned. Forsiktig. Vet du, vi er veldig ferdige på det at vi skal prøve å dempe den hele tiden, vet du. For det er så mye tryggere hvis vi har kontroll. Vi vil gjerne dempe litt ned. Liksom. Ja, det er greit med litt kiling, men ikke for mye. Tenk med dette, liksom. Ufarlig. Så jeg durer jo opp. Jeg kom jo etter hvert opp trappa, da, fordi at de hørte på meg. Vi måtte være forsiktig. Vi var litt fulle av flir og litt sånn, da, men det gikk jo bra. Og så kommer lovsangen, og så tenker jeg, nå kjære Jesus, jeg har holdt meg fast her, dette går bra, og så tenker jeg, å, jeg skal opp dit og preke. Ok, ja, og møtelederen, hun sto der og var rød i toppen, og tenkte, ja, nå kommer Solfrid, og jeg tenkte, nei, jeg kan ikke. Ha. Men så kom Jesus, vet du. Og når Jesus kom på møte, da er det helt greit. Så jeg fikk lov til å preke. Jeg fikk lov til å preke sånn som jeg gjør. Jeg fikk lov til helt fritt. Jeg fikk lov til å slippe å ha en sånn... Jeg elsker å ha den der og støtte meg til en sånn prekestol, for jeg har en tendens til å ramle baken. Men når jeg kan stå fritt,
Jeg slipper å stå liksom og tviholde meg på en sånn mikrofon som står fast, men jeg bare kan bevege meg. Så jeg fikk lov å bevege meg rundt og røre på meg, og fikk lov til å være sammen med disse her ungdommene. Og så kommer Jesus. Altså, ja, han var jo rommet selvfølgelig. Altså, vi skjønner jo det. Han var jo det. Men plutselig så kom det her en nærvære. Hvor du bare kjente hvordan Gud bare kom. Og så møtte han disse nydelige ungdommene. Men du vet, ungdommene, jeg må sladre litt da. Dere sier ikke til noen. Det sier ikke til noen. Dere gjør ikke det, nei. Det er, alt er sånn her. Alt blir her inne. Vet du, jeg tror jeg skal komme opp først. Det var mannen min. Du skjønner, han har vært i ballangen her, skjønner du? Og hvis ikke du vet hva det betyr, så ballangen, det er altså et nedslagsfelt for den hellige ånd. Ja, det er jo ganske mange plasser egentlig, men altså akkurat det er en besøkelsestid der. Så hvis man er ekstra sulten på å møte Gud, så er man ganske så garantert. Til og med over en kopp kaffe eller en suppetallerken. Det er ikke så nøye, en hellige ånd er bare på der. I hvert fall så han har vært der, men så han er den første da, som kommer opp blant ungdommene. De fleste er sånn der, ja, nei, men nå skal vi liksom la ungdommen. Nei, da, han spretter opp, og jeg ser på det, så jeg går ned til ham litt sånn forsiktig, så skal du være med og hjelpe til å be, eller skal du ha forbønn? Jeg tenkte, hva gjør du her? Ja, liksom, ja, så, og det er jo ikke riktig det, men altså, ja. Nei, jeg tar begge deler, altså. Ja. For han elsker å be for folk. Men han elsker også å møte Jesus. Han har vært sånn traus, da, som på en måte er sånn som du ikke får ned i bakken, for det er bare sånn, ja, ja, halleluja, fint, ikke sant? Men, altså, men han har virkelig begynt å bevege seg godt inn i dette her med at han er sulten på det Gud har, da. Så i hvert fall så han er førstemann opp, og dermed så kommer, går jo jeg, og så kommer jeg en til, og så... Og du vet også, mens jeg, når jeg legger hendene på, så begynner han å svaje, vet du. Jeg tenker, hjelp! Hva skjer nå? Og så stod jo benkeraden stod litt feil, og så jeg begynte å tenke, kjære Jesus, jeg hadde ikke tro for at han skulle... De sier jo ikke sant at hvis, når det er Gud, så slår du deg ikke. Og det er jo sant. Ja. Men jeg hadde ikke tro for det heller, jeg skjønner du. Jeg hadde ikke det, altså. Det var ikke... Jeg var ikke mer menneske enn det, så jeg tenkte, kjære venner, kommer til å slå seg for derve over den der benkeraden, tenkte jeg, det går ikke an. Så jeg vinker på svigersønnen min, og da må du komme her og hjelpe meg. Og han bare, ok, så han kommer. Og dermed så har jeg liksom to litt høye mannfolk da, som står på hver sin side, og så tenkte jeg, ok. Nå gir vi gjerne, tenkte jeg. Jeg vet ikke om det hjelper å stå sånn, men det hender jeg står sånn, så det er ikke farlig hvis jeg står sånn, altså. Det er bare et eller annet jeg finner på. Jeg har ikke noen grenser, jeg skjønner. Jeg har sluttet med det. I hvert fall. Og da tenkte jeg, ok. Greit. Og så tenkte jeg, gutta, følger dere med nå? Og de ba, vet du, karabarasja, det var jo sånn, vet du. Og jeg tenkte, ja, i Jesu navn, og jeg smeller han inn i brøstkassa på mannen min. Og der kommer Jesus. Der kommer Jesus. Og det er jo så vakkert for meg, som kone, å se at min mann får møte Gud. Det er ikke sant. Og sviger sønnen min, han tar han imot det han faller. Han blir liggende under Guds kraft. Men du skal ikke si det noen, da. Shhh, ja. Men du vet jo, da kommer jo den ene ungdommen etter den andre, vet du. Ja, men jeg også! Jeg skal. Kom be for meg også! Og 12-åring, han ligger strødd der, rød i ansiktet. Og jeg aner, hun som er villig. Jeg er så genert, ja. Ja, så greit det, men da ber vi litt forsiktig da. Ja, helt greit det. Og dermed så siger jeg sammen og forsvinner, og så kommer noen 12-13-åringer og setter seg ved siden av og holder handa på, og så sier jeg, ok, pass på, og så går jeg videre til neste mann. Hvorfor? Fordi Jesus er. Jesus, han er der med sin tro, og han skrur opp volumet på den troen som han har lagt ned i. Og det er noe med dette her med at vi kan få lov å vandre i ferdiglagte gjerninger, fordi Jesus har vært der først. Hans tro er mer enn nok til å berøre hver og en av oss.
Og da tenker jeg, selv om ikke jeg får det til, selv om jeg kanskje står litt merkelig, kanskje jeg ikke prater riktig, kanskje jeg ikke gjør riktig alltid, men jeg har en tro på at Jesus berører hver og en. Og jeg tenker, bare vi slipper Jesus løs, og ikke begrenser han, men når vi slipper han løs, nå når troen har kommet, og vi har den samme troens ånd, du har det. Hvis Jesus har flyttet inn i hjertet ditt, og hvis han ikke har gjort det, så er det ganske så enkelt det er bare å invitere han inn, så kommer han som er troens opphavsmann og fullender, og så skaper han sin type tro i deg. Ja. Du trenger ikke å slite for å tro. Han tror gjennom deg for det du trenger. Jeg skal ikke si så veldig mye mer, ja, for jeg synes det at du skal få lov til å slippe Jesus løs i deg og hans tro. Vi har en hel dag i morgen. Jeg håper du får med deg den. Vi skal snakke enda mer om forskjellige ting. Hva slags tro har Jesus lagt ned i deg? Ligger det en spire av tro til at du skal få møte han til en sterk berøring i kveld? Den er det han som har lagt der. Ja. Og når du handler på den troen, og går på en måte han i møte med hjertet ditt, og den måten du gjør ting på, så vil du oppleve at han bare kommer deg i møte, sånn som den her Lukas 15, den bortkomne sønnen, eller den fortapte sønnen, eller hva det enn vi kaller det. Så har du den der sønnen som kommer hjem, det er han. Men så har du han hjemmeværende sønnen, som vi alltid snakker så mindreverdig til. Men jeg synes han er skjønn. Han kommer, og han er bånd ærlig. Han har sine meninger om ting, og han er ved sine meningers mot, og han er ganske tydelig med faren sin, at det var den er sønnen din, og han ja. Men han kommer ærlig. Og så sier far, og så fantastisk, og det er et bilde på Gud. Alt mitt er ditt. Hvor mye tro har Jesus? Alt mitt er ditt. All tro som Jesus har og hadde, og noensinne vil ha, han som er troens opphavsmann og fullender, han sier alt mitt er ditt. Jeg personlig synes det er litt vanskelig å få hodet rundt det, men jeg tror vi skal la Jesus hjelpe oss til å la det lande i hjertet vårt og ta imot den troen til det du trenger. Og jeg vet personlig det, og det er sånn der, nå må du jekke deg ned litt og alt det der greiene der, men jeg kommer ikke til å jekke meg ned, for jeg vet hvem jeg tror på. Og jeg vet at han bor i meg. Og jeg vet at han har fylt meg med hellig ånd og ild. Han har fylt meg med nådegaver. Han har fylt deg med nådegaver. Han har fylt deg med så mye, men jeg vet ikke så veldig mye om deg, men jeg vet hva han har lagt ned i meg, og jeg vet at til tider så dukker han opp mektig igjennom noe som jeg får lov å være med på. Til tider så dukker han opp igjennom noe som dere. Vi vet aldri hvor og når, og det tror jeg er veldig viktig at vi lærer til, at vi ikke skal være plattformfokusert, predikantfokusert, at nå skal liksom du komme og skal du liksom tjohoi og svire med et eller annet, men at vi lærer oss til å be for og med hverandre. For du har den samme troens ånd som jeg har. Og min oppgave som evangelist er å forløse din tro, ditt kall, din tjeneste, det som han har puttet inn i deg. Det er ikke at jeg skal gå og gjøre alt sammen for deg. Det er at jeg skal være med å forløse, og skal vi gå sammen. Sammen skal vi forløse tro.
Sammen skal det plutselig være. Plutselig så kan det være du som legger handa på en av de andre rundt her, og så ser du et mirakel. Og så er det bare Jesus. Kun Jesus. Han skal ha all ære. Alltid. Det er kun han det handler om. Og han bruker den han vil, når han vil, på den måten han vil. Bare du trenger å gjøre, er å si ditt ja. Så nå tenker jeg at vi skal bare slippe løs den hellige ånd. Vi skal slippe løs troens ånd. Vi skal slippe det løs her. Og det som etter hvert da kommer til å skje nå, er jo det at jeg elsker det hvis du kommer fram til forbønn. Det er rett og slett bare fordi at jeg er glad i den responsen. At jeg ser at du faktisk våger å bevege deg og gjøre en aktiv handling. Det er ikke noe, på en måte, noe automatikk i det. Jeg foretrekker at du står. Det er min. Fordi at det er veldig vanskelig å gi noen en klem. Hvis jeg for eksempel skulle prøve å gi Ellen en klem når hun sitter der, så er det litt kronglete. Det er ikke så lett å få gitt deg en sånn skikkelig bjørneklem når du sitter. Og særlig ikke hvis du sitter sånn, å kjære Jesus, da er det enda vanskeligere. Og jeg tror Gud er veldig praktisk. Jeg tror det at når vi åpner opp og sier, her er jeg, så er det lettere for han å berøre oss. Hvis du kjenner at, å, jeg har ikke lyst til på forbønn, jeg har lyst til å bare prate med noen og bare ta en samtale og ta det med ro, så kommer vi til å bare liksom, lokke igjen sånn delvis den skyvedøra, så er det plass der ute til å kunne ta en kopp kaffe og prate med folk og sånn, og føl deg helt fri. Ta en kopp kaffe og snik deg gjerne inn igjen, men det kommer til å være en forbønn og tilbedelsestund her nå. Og skal du få lov å forløse den troa som Jesus har lagt ned i deg. For du har troens ånd. Det kan du få lov å tro på. Og så kan du få lov å gripe tak i det. Men det betyr mange ganger at det gjelder, det er å gå ut på dyp. Og faktisk tro at det holder. Sånn. Jeg skal bare ta en kjapp liten demonstrasjon for deg, bare sånn at du skal ha et bilde. Veldig mange av oss lever livet sånn. Delvis nettopp. Vi sitter sånn, og melkesyra kommer, og vi synes, og innimellom så, å ja, jeg kan stole på, og så er vi der, ja. Og så, sånn holder vi på hele tiden. Vi sliter med liksom å slappe av i det Jesus har gjort. Men Jesus, han har sagt, jeg har gjort alt ferdig. Stol på meg, slapp av, hvil. Du kan stole på at det han har gjort, det holder. Han sitter på tronen. Han har antageligvis bygd tronen til og med, så den er nok veldig solid. Han sitter på tronen, og du er satt i himmelen med ham. Og det er din posisjon. Men du må slippe hele vekta din nedpå. Ikke stol på din egen tro, stol på hans tro. Amen. Og så alvorlig dere. Halleluja. Vet du hva? Dette er virkelig noe å feire. At vi har hans tro. Da er det håp for oss alle sammen. Vi har hans tro. Ha Guds type tro, står det i en oversettelse. Ja. Det er alt mulig. Absolutt alt. Er du sulten på Jesus? Er du sulten på mer? Salig er de som sulter og hungrer og tørster og alt det der, ja, ikke sant? For de skal mettes. Ja, Jesus. Jesus, nå bare be. Kan vi reise oss? Det er du som orker. Kan vi stå sammen? Og så er det ikke noe vits å vente på noen invitasjon fra meg eller noe sånt. Når du bare kommer, hvis du har lyst til å komme frem, så kommer du frem. Og så er det selvfølgelig lov til å sitte hvis du ønsker å sitte til forbønn. Altså, du må kjenne naturlig.